Vi er direkte inne fra Oslo Tinghus på denne 12. dagen av ankesaken mot Eirik Jensen og Gjermund Cappelen. Gjermund Cappelen er nå i ferd med å fullføre sin forklaring da han ble utspurt av statsadvokat Lars-Erik Alfheim. Og Martin Erdal har nå forklart seg om ganske mange år her, ganske detaljert, men det er jo en del ting vi ikke får høre han forklare seg noe særlig om. Ja, det er det. Nå har jo Lars-Erik Alfheim brukt lang tid, må vi kunne si, på 2013. Vi er kommet fram til november, og det er jo mye som skjer fram til pågripelsen, så han kommer nok til å fortsette i stor detalj også der. Og spørsmålene fra statsadvokaten er detaljerte på hver enkelt sms og på dialogen som Cappelen har hatt både med Jensen, men også med andre underveis, deltaker i hans kriminelle nettverk og andre kriminelle kontakter. Cappelen svarer detaljert, logisk og sammenhengende på hva tekstmeldingene betyr på kontakten med Eirik Jensen og på spørsmålene som handler om de av personene i hans nettverk som er allerede blitt dømt i lagmannsretten. Men de som ikke er blitt dømt, de svarer han, vil han ikke gi noen informasjon om. Han sier at det er et kodenavn for en person. Han kan være så spesifikk som å si at en har asiatisk bakgrunn, men han vil ikke på noen måte inkriminere andre enn de som allerede er dømt i saken fra før. Vi har for eksempel denne karakteren som heter China i dette hasjregnskapet til Gjermund Cappelen. Politiet har vært overbevist om at det er den såkalte brusselleren, altså nestkommanderende i Cappelens hasjliga. Cappelen sier at nei, det er ikke brusselleren. Det er også han sier at det er den samme som blir kalt gulingen i meldingen mellom Cappelen og hasjnettverket, og at det er en person av asiatisk opprinnelse. Men er det en fordel for han at han ikke snakker om disse, eller er det... Nei, det er det absolutt ikke. Statsadvokaten presser jo på ingen måte Gjermund Cappelen på disse punktene i sin utspørring, rett og slett fordi at han er avhengig av å legge frem Cappelens vitnemål som et viktig bevis mot Jensen. Men vi kan vente at forsvarerne kommer til å gjøre et poeng ut av dette når det blir deres tur til å stille spørsmål. Og det at han så tydelig nekter å uttale seg om kriminell virksomhet som man kan slippe det, er med på å svekke troverdigheten til Gjermund Cappelen, for han legger ikke alle kortene på bordet, heller ikke nå. Men hvorfor blir han ikke mer presset på dette, tror du? Nei, for det første så har jo Gjermund Cappelen innrømmet skyldspørsmål i innføring av narkotika, sånn at det er ikke statsadvokatens jobb å gjøre i denne rettsinstansen. De skal avgjøre straffeutmålingen på nytt, men advokat Alfheims utspørring av Cappelen har jo et helt annet, veldig viktig formål i denne lagmannsrettens behandling av saken mot Eirik Jensen. Og som Alfheim omtalte selv i retten her i går, så er Cappelens forklaring et avgjørende bevis mot Eirik Jensen. Derfor er det viktig for påtalemyndigheten at Gjermund Cappelen får forklare seg så troverdig og sammenhengende som mulig om hans kontakt med Eirik Jensen, uten å la den sammenhengende fortellingen ødelegges for mye av terping på andre detaljer som dog ville vært svært interessante å høre. Og med når Gjermund Cappelen er jo på en måte på kroken, han har blitt sveiva inn, rett og slett, og det er vel ikke noe da hemmelighet at for påtalemyndigheten så er Eirik Jensen den største fisken igjen i havet? Det er til tross for at Gjermund Cappelens innrømmelse av innførsler er enestående i omfang i norsk historie, så er det ingen tvil om at det største som skjer i denne rettsinstansen er den grove korrupsjonsanklagen mot Eirik Jensen. Vi har aldri tidligere hatt en så alvorlig korrupsjonssak i norsk politi noensinne, og det er det som er viktig for historiebøkene. Det har altså kommet dit at Gjermund Cappelen mest sannsynlig blir ferdig med den delen hvor han blir utspurt av statsadvokat Alfheim i dag, og deretter er det spesialenheten sin tur før hans forsvarer Benedikte Wibe, og deretter Eirik Jensens forsvarer Jon Christian Elden skal spørre ham ut. Vi kommer til å følge med på det, så følg Jens-saken videre på dagbladet.no.